I bevegelse. Hva vil du med boka? Jeg vil inspirere folk til å tenke på politikk og samfunn. Jeg vil dele noen av mine tanker om politikk og samfunn. Og så vil jeg jobbe med de tankene slik at det blir en bok som vi kan legge ut til det lesende folk. Hvem er det du tror kommer til å lese nå, og hvem er det du håper leser den? Nei, det er egentlig alle som er interessert i samfunn, tenker jeg. Jeg er ikke til noen egen målgruppe. Jeg tror flere av de som hører hjemme i Arbeiderpartiet og støtter sosialdemokratiet vil være interessert, men jeg tror den kan leses over hele spektret. Også dine politiske motstandere, for å si det sånn, de vil vel også lese den med... Noen av dem vil sikkert gjøre det. Jeg så det var noen mente at det var en gullgruve for dem å finne ting her de kunne holde meg ansvarlig for, men det må vi tåle. Ja. Og så er det å være statsministerkandidat, for det er du. Det følger jo med når du leder Arbeiderpartiet at vi er opptatt av å få mest mulig innflytelse for vår politikk. I denne perioden så har velgerne valgt et annet flertall, så det ligger jo 2-3 år frem i tid da. Så vi får jobbe hardt og trutt for det og forsøke å nå det målet. Og hvordan blir samfunnet da, annerledes enn nå? Du vet at i Norge så endrer ikke samfunnet seg radikalt fra ett år til et annet fordi vi endrer flertall, men over tid så har politiske flertall betydning. Norge er et bra land i 2014 som det var i 2013, men vi tror jo at et land hvor vi får mer vekt på å løse ting i fellesskap, mindre forskjeller mellom folk, mer felles satsing for å gjøre noe med klima og godt liv i store byer, det har vi en bedre oppskrift for, tror vi. I går var jeg på et seminar som heter Min tro, som vårt land hadde her på festivalen. Der var Gerd Liv Valla og pratet litt om, skal vi si, kommunikasjon rundt dette med kristentro og annen tro da, og sa at det var åpnere, og henviste faktisk til deg som en personlig kristen, og sa da at hun trodde da at det ville bli enda enklere for folk i det kristne arbeideres forbund, sa hun da. Har du noen kommentar til det? Nei, det er hyggelig at Gerd Liv sier det. Hun er en person jeg har kjent i mange år. Jeg har vært opptatt av at tro og livssyn er noe vi har med oss selv. I politikken så driver ikke jeg med religion og tro, men jeg har jo noen anledninger fortalt om verdier som er viktige for meg i mine valg. Men så er det politikken jeg fører som skal være tema for samfunnsdiskusjon. Da. Men humanetikerne vil jo gjerne ha vekk, skal vi si, kristne også nå, sa de, eller skal vi si, andakter, gudstjenester fra NRK. Det er jo ikke alle som setter pris på det. Hva tenker du om det? Altså, jeg tenker at NRK har et redaktøransvar som de må ta ansvaret for. Vi har et tverrpolitisk flertall på Stortinget, forlik om kirke og stat. Men jeg synes at dette er poster som hører hjemme i et land med vår kultur og vår historie. Hvordan har det vært å være medforfatter i denne boka her? Det har vært veldig hyggelig. Fra den dagen vi begynte det første intervjuet til vi satte det siste punktummet, så var det en veldig... spennende og lærerik prosess for meg. Er det du som har skrevet det meste? Nei, det er det ikke. Nei. Men du sa selv noe om det å bli sosialdemokrat, hvordan du hadde blitt det. Veldig kort, fortell hvordan. Nei, det har vært, som for Jonas, så var det en prosess, en modningsprosess over mange år. Dels handlet det om å bli eldre, skjønne mer av samfunnet rundt meg, hvordan ting henger sammen. Dels handlet det om at jeg bodde i utlandet, bodde i Danmark i flere år, så hvor fort... egentlig det kan få betydning for samfunnsutviklingen av hva slags politisk flertall man har. Og at samfunnet, selv om det ikke er så tydelig det første år eller første to årene, så er det noe med at det faktisk tar samfunnet i en annen retning. Og så hadde det mye med min egen bakgrunn i fagbevegelsen å gjøre, at jeg opplevde både gjennom daglig praksis hvor stort behovet var for politiske partier som tok utviklingen av arbeidslivet på alvor. Jeg kommer selv fra byggebransjen og har sett hvor fort det har gått gærent der de siste årene. Og dels om nødvendigheten av å drive skrittvis arbeid for å få til ting. Selv med de verste bandittene i byggebransjen så må man inngå kompromisser. Og det lærte i hvert fall meg noe om ja, hvordan man får til ting. Og der synes jeg Arbeiderpartiet er helt klart mest skikket partiet til å styre samfunnsutviklingen i den retningen jeg ønsker. Takk skal du ha. Bare hyggelig.